Hei hei og hjertelig velkommen til en ny seriekamp her fra Dragvoll. Fortsatt så det NTNU 2 mot Viking 2. Denne gangen på, det damene som skal I aksjon. Og vi mer eller mindre klare til å starte kampen. NTNU jentene spilte sist kamp oppe I Øksel og vant en tett og jevn kamp der oppe. Lå under 2-0, snudde kampen og endte opp med å vinne 2-1. Så dette første hjemmekamp for jentene I år. Og det nok en spent gjeng som står klare. For Vikings del så det første seriekamp for I år. Så vet ikke helt hva vi kan forvente derfra, men det et lag som står av en del unge spillere, og litt ferske de også. Rykket vel opp, nyopprykket. Nyopprykket de, så blir det et nytt bekjennskap I første divisjon for oss. Med meg så har jeg Caroline Halvorsen. Hei! Hyggelig, Magnus. Hyggelig. Jeg heter Magnus Rodal. Vi skal prøve å få leda dere gjennom kampen her. Ja, så for de som så kampen I stad, så da Magnus Libro spiller på H1. Så det var han med det veldig, veldig karakteristiske lyse håret som vi kommenterte I stad. Dessverre så hadde vi ikke med den fantastiske kommenteringen til meg og Marte. Vi hadde glemt å skru på den lydgreiene, så litt tekniske problemer hadde vi. Men vi nå klare for å kommentere og se på en ny kamp. Det vi, og litt moro. Jeg spent på å se hvordan jentene gjør det. Vi trener jo godt og har et solid trenerduo med Elias Velstad Bogen I spissen. Og det jo absolutt et lag som spennende å følge med på. Det mye nye spillere, mange som kanskje ikke har spilt første divisjon så mye før. Men de viste jo forrige helg at nivået har de inne til å vinne kamper. Og så får vi da hvordan det blir når du kommer på Dragvoll på hjemmebane. Med nesten fullsatt hall. 80 stykker kanskje som her. Så dette blir bra. Det blir spennende å se. Men du var inne på at damene for Viking har første seriekamp. Og det jo spennende, fordi når vi får noen helger tilbake siden, så hadde jo Elite sine første kamper. Og da så vi at de første settene var preget av mye nerver. Så det blir spennende å se om NTNU kanskje klarer å utnytte dette. Det absolutt kan gjøre. Det absolutt mulig, Caroline. Det jo gjerne en sånn første seriekamp, som man litt sånn spent. Hva fungerer det vi har gjort på trening? Hvordan kan man gjøre om det til en kamp I kampsituasjon? Og klarer man å holde konsentrasjon og trykke oppe hele veien? Lagene på vei ut på banen, og vi straks klare for å komme I gang. Vant trekningen I stad og skal begynne å serve. Så får vi se om de klarer å holde et godt servepress. Vi regner med vel sikkert at det blir en for flatt serv, da det litt vanskeligere å ta imot på damenett enn
kanske för herrene där hvor nettet är lite högre och det är flera spelare där som har en toppskruv. Ska vi döma för kampen I stan så var det inte mottag på Flaxer världens bästa. men oavsett vi är I gang. Viking som server I gang. Vi får ett meget gott mottag Amalie Nederlands linje. Strålande side out spel. Det blir dømt nett, men Amalie hun kan absolutt slå, så det blir spennende å se hvilke utveier de, hun klarer å få. Ja, vi later, vi sier at det et poeng, poeng hos. Hadde uansett blitt noe deilig å få, det sånn befriende å få en sånn start I side-out, tror jeg for jentene. Fin surf fra Anthony. Ja, fantastisk mottak, og den vel I toppen av blokka. Nei! Det rett ut I pølsebua slår Viking ut. Og han går på sin andre serv. Det jo akkurat den starten vi ønsker. Ny serv som går I taket. Og mottaket går I taket. Stemmer. Stemmer. Viktig, ja. Viktig presisering. Mottaket går I taket. Og 3-0. Ha et flakk. Litt skru på den. Vi popp over. Kjøres. Den vel I bakken. Nei. Den går, den går. Spilles den derimot I bakken. Men Anthony spiller nummer 15 det ikke mange som har sett før Magnus, og det det en god grunn til. Ja, og kjære Elisa fra Italia. Italia, mia vare, pizzeria. Vi jo så heldige at hvert eneste år så kommer det utvekslingsstudenter til Trondheim, og et par av dem meget, også meget gode volleyballspillere. Så kan ta dem inn I klubb og gi dem et volleyballtilbud her I Trondheim mens de og studerer. Det en berikelse både for klubben vår, og jeg håper og tror at vi også klarer å lære dem litt grann, og de får komme seg godt inn I kulturen som sitter I margen I denne klubben. Absolutt, absolutt. Der hvor jeg også spiller har vi jo også ei fra Italia, så det morsomt å ha et litt mer flerkulturelt lag, vil jeg vel si det til deg. Du ser I starten her Amalie som får flesteparten av legga. Går også ganske høyt. Viking spiller godt forsvar. Astrid velger den harde utveien. Ja, der. Amalie, dette vel hennes andre sesong I første divisjon? Ja. Begynner å bli irritert, men det også en spiller som nødt til å ta, kommer til å få mye legg. Og som skal ta mye ansvar. Har nok en rolle på laget som tilsier at hun som skal ta flesteparten. Da det viktig at hun har et fantastisk forsvarsspill av Astrid Magdal. Og siste ball, den går ut. Det godt nede og henter med venstre hånda si. Poeng, det der. Litt misforståelse. Usikker på hvem som skal ta ball. Men det tydelig at det mulig å pushe dette vikinglaget ganske greit på serv. Og absolutt, og så får vikingsspiller tilsnakk av andre dommer. Må holde seg innenfor banen når serven går. Og det også spiller nummer 15, som vel Helena Velle Myking. Vet ikke helt hva det heter. Men jeg mener vel at hun har en storesøster som spiller på Anthony sitt elitlag. Så morsomt sikkert for henne å spille mot storesøster sin klubb. Ballen forsvinner akkurat utenfor antenna. Litt
litt langt vekk for at Frida Julbø skal kunne fikse. Og Viking henter seg inn. Et lite poeng. Ja, men sånn som vi så på herrekampen I stad, så kan man jo lede med fem eller mer og fortsatt tape poenget. Så jeg vil si at kampen her absolutt ikke noe ferdig spilt. Selv om Viking gir fra seg et gratis poeng med feilsur. Malin på sør. Må gi gratis ball, ikke mye for muligheten. Malin Skeie dekker godt under blokka. Sitter litt med å komme til gode angrepssituasjoner, Viking nå. Ikke mye muligheten, det plukkes I forsvar. Gi gratis ball. Bra kommunikasjon, Malin. Gratis ballen fortsatt fryktelig svart. Viking får mulighet. Det spilles forsvar. Og den går fortsatt. Den ikke I lampa. Bare millimeter. Tangler og blokka. Ny gratis mulighet. Litt tettere legg. Og den dippa, den sitter. Ja, det kan bli en lang match hvis alle ballvekslingene her skal være så lange. Det jo fantastisk. Altså, den forsvarsjobben som Malin gjør der. Ja, det veldig bra. Vi ser også igjen forskjell mellom herrene og damene. Herrene har kanskje mye raskere ballvekslinger. De går kanskje gjerne bare en gang over nettet før de smeller til. Men igjen, en feilsøl ser vi. Hvor mye har syken å si, Magnus? Nå jo du mest libero-spiller, men du har spilt beach flere ganger. Så du kan jo absolutt serve. Hva har du å si? Det vel egentlig om Mea. Ja, det sånn. Det har alt å si. Alt å si. Mer eller mindre. De aller, aller fleste kan ned og serve på trening. Kan det å sette trykk på trening. Spesielt når du står på serve til serve til serve. Men å gå på kamp er noe helt annet. Du har en mulighet. Og den må du dele. Så det å være tøff I huet, og samtidig ha gjort det på trening noen ganger, det viktig for å kunne sette gode serve. Da det fint poeng fra Marte der. Stortet bruker gøtt å få brukt alle angrepspunkter. Absolutt. Ikke så veldig høy. 1,68 for en kantspiller. Nei, diagonalspiller. Det ikke... Okay. Jentene ikke så høye akkurat. Nei, det et godt poeng. Jeg har noen med god høyde. Andre som ikke så høye. Men viser jo at det betyr kanskje ikke så mye når poengene skal tas. Følger oss opp med et service. Den går via ned til to service. Og fantastisk gjort. Godt å fortsette å tørre å trykke når første serven ruller via nettet. Så tydelig at de har jobbet godt der. Morsom feiring av MTNY-spilleren også når det blir service. Men du, Magnus, du også trener. Hva ville du sagt nå til vikingspillerne? Jeg tror at man må tørre å liksom, roe litt ned, finne tilbake en trygghet I mottak, først og fremst. Vanskelig å si, vanskelig å gjøre, men det må starte der. Og så handler det om at man må rett og slett tørre å være tøff I angrep. Kan sette opp. Du må holde litt mer igjen når leggene blir litt varierende. Så må man være flink til å holde igjen, og så heller sette fart. God serve igjen der av Marte. Der. Og der trøkker de til. Mye tøffere. Flinkere der til å holde litt mer igjen. Og komme en gruppe foran. Da det altså lettere å finne vinkel og finne gulvet. Ut igjen, men det godt legg fra Lidl og Aston Magndal. Så det litt rot fra Viking som sender gratisballen over. Frida takker og bukker for å blokke ut. Det kunne også en veldig stykk, vil jeg si, når det både midtspiller og kantspiller som hopper opp.
så länge de tar poäng så är väl de flesta nöjda. Ja. Vi är uppe i 12-7. Frida Ylde som server flack. Och puckas ett poäng försvar. Löser egentligen den grejt. Kan väl egentligen gå angrepp mot vart fyra. För istället så är det Førde som nej för Viking. Självklart. Som tar vare på möjligheten. Här är det lite sånt. Egentligen om man uppfattar situationen lite grann tidigare så kan man också gå och sätta mer fart på ball och göra omvärlds situationen för Viking mycket vanskligare. Då är det Johanne som servar. Samma uppställning som i stad. Maria träffar linjen. Flinke begge lag til å utnytte hele banen, må jeg si. Og like dårlig man i forsvar til å bedømme hvor banen går. Men det jo vanskelig å vite det der. God prestasjon også i angrep. Hele veien går langt, finne linja. Den må takke litt tett. Du får ballen spilles over. Gratis situasjon enten vi kjører gjennom midten. Oi, oppa, Malin! Det er jo moro med spiller nummer 5 her, Malin Skeie, som kommer rett fra femte laget til NTNU og opp i første divisjon, hvis jeg husker riktig, og har tatt nivået meget, meget bra. Ivrig jente gjør tingene sine godt og blir belønnet. Og det er hun i blokka også. Der er hun i blokka også. Det er poeng det. Strålende, strålende gjort. Absolutt. Det hjelper jo litt å være 1,85 høy når man skal stå der og blokke. Det er klart. Det er klart. Men det viser også at hun er flink til å flytte beina. Tar gode valg. Det blir en spennende spiller å følge med på videre. Ja, så det blir kanskje utfordringen hennes nå. Gå fra... Det blir vel 3. divisjon og så til første. Ja, andre divisjon, men C-laget. C-laget. Ok, skjønner. Ja, det jo litt med treningsmengden, det psykiske, og det krever jo en del av deg. Å være på... Den ut. Lite gratis poeng. Det sier han aldri nei til. Absolutt ikke. Den koker kanskje litt i hodet på spiller nummer 2, Nora, da hun slår ut. Det vel unge spillere her da, for Viking Nora født i 2001. Så. Det helt klart et lag som spennende å følge med på. Det godt at det kommer yngre spillere opp i rekken bak elitserielaget til Viking. Så, og det jo en klubb som helt klart vet hva de holder på med. Godt med ressurser. Malin som får kjørt gjennom trøkker til. Meterskjuten der. Ja, jeg har vært så heldig å få trent en gang eller to med legger, Elisa. Og flere spillere er, særlig vår midtspillere, synes det er en drøm å spille med henne. De bare sånn, ballen kommer bare der hvor Arvon min er. Det ikke så mye å tenke på. Så det er fantastisk for jentene å spille med Elisa. Det jo klart at vi ekstremt heldige som har fått så stabil og god opplegger til klubben. Det klart, Italia forplikter jo litt. Det en volleyballnasjon. Ja. Ikke helt, men litt. Det betyr litt mer i Italia enn det gjør i Norge. Absolutt. Det vel, nordmenn vel født med ski på beina, og italienerne født med en volleyball i hånden. Det kan man si, men Marte for NTNU slår dessverre i nettet, og da har Nora sin serv. Greit mottag, litt av små. Kan egentlig sette litt trøkk, så blir det gratis ball til Viking Sten. Da er vi heldige at den slås i nettet. Men det mulig at jenten har fått litt beskjed at den skal heller spille litt safe, sette ballen over, og så bukke i blått forsvar. Det har jo fungert godt til nå, 18-11, og Amalie Bye før Amalie server i nettet. Men det virker som at jentene har
god kontroll på set nummer 1. Og også stemningen med. Det viktig å ha med seg. Spiller nummer 18. Det dessverre ikke til et lopp. Da gjør Anthony et bytte, og Kina kommer inn på selv. Kina Ristan, hun fra Malin Skjeien. Så det var jo godt til stad, Malin. Hun skapte godt forsvar, men ja. Gina får i hvert fall forsøket. Den går dessverre I nettet. Det jo den tøffe, tøffe biten å komme inn på og skulle sette en serv. Gjerne så har du fått klar beskjed fra trener om hvor den skal settes. Og det klart at det øker presset. Men jentene har råd til det akkurat nå. Det 19-13. Og serven går ut. Astrid virker litt usikker på den, men hun har marginene med seg. Ja, Astrid har vært helt klart. Absolutt. Og hennes andre år, men jeg vil huske, også I første divisjon. Ja. Hun var gitt fra andre divisjon B-laget og opp, så ja, det også morsomt. Det sånn de fleste lagene. Jentene her spilte jo mer enn andre divisjon I fjor. Hun snakket hun bra. Ja, og I forfjort. Det jo nesten halve laget jo det kvalspillere for to år siden. Ja. Så de tar I hvert fall de tar steg. Absolutt. Og man får jo muligheten. Nei. Det jo absolutt fordelen når vi har så stor klubb. Og så mange lag. Det virket som at det egentlig var fire. Det dømmes. Og det var godt å se, etter fire feilsøv på rad her, så fikk vi endelig litt spill. Og da tar også et ny poeng. Ny god serv. Den hamres mer eller mindre I taket fra mottaksspillerne. Ja. Solberg der, som blir essa. Kunne vel kanskje vært greit å ta en liten tavemann for Viking, eller? Det nok litt sånn, sett deg litt ferdig. Du har fått kjenne på et høyt trykk, og jentene får jo... Det jo moro, det sant, når du spiller godt, så går ting gjerne med deg også. Det bra plukka på begge sider. Litt begge livroene viser seg fram. Og så til slutt det blokka til Viking, som tar Elvismes, som på den. Da gjør vi et spillbytte. Amalie går ut, og Oda kommer inn. Og så ei jente som har spilt på Sunnfjord, som flere av spillerne til det. Det morsomt å se. Perfekt mottak, og der blir det poeng på Oda. Deilig å komme rett fra benken. Rett fra benken, rett inn, og bang, bruker blokka. Nei, det fantastisk mottak som starter det. Det gjør det enkelt for både legg- og angrepsspillere. Og så... det blir kake på neste trening. Den ballen gikk under nettet fra Sørlinna. Kanskje man kan skylle litt på den litt nærmere der. Men kake, det blir det. Mottak og Malin trykker til. Men, ja. Skal få innsatsen. Ja, og tydelig at de ikke redde for å gjøre feil. Og det god egenskap. Da tar man hele veien steg, og blir ikke så stresset. Fantastisk uttak, Astrid. Står frem.
Det var jo det da, å få det siste poenget. Så var det å få det siste poenget. Skal vi få en liten reprise fra set nummer 1 her I stad? Ja, får kanskje ikke helt håpe på det. Det var litt for spennende for min del. Det et greit mottak av Frida. Oda, den som det plukkes I forsvar. Så gratis ball. Har vi gått Malin denne gangen. Hun trøkker til den her denne gangen den nå. Den litt for lav for at Malin skal kunne slå på den. Og Anthony tar det. Ja. Elias gidder ikke dette her. Rister på huet. Ja, den både litt lav og så kommer den litt for mye off. Off nett slik at Malin må slå ballen nesten bak seg. Da det også vanskelig å få noe særlig ballbanen nedover. Tror du det blir noen bytter nå? De har jo med seg 6 spillere til. De har med seg full tropp, og de har jo fortsatt alle muligheter her for å... de har fortsatt... Du er komfortabel fortsatt da. Ledelsen såpass stor at jeg tror ikke de stresset enda. Men det klart at begynner de å tape 2-3 poeng til, så vil nærme helt klart melde seg, og da det kanskje greit å få inn noen som bare kan roe med. Du kan jo også alltid sette Amalien for å banke til, skal jeg til å si, men det trengs jo ikke. Absolutt ikke. Morsomt at Elisa bruker så mye mitt. Det var jo noe jeg savnet litt kanskje på herrekampen. Ja, det fantastisk. Det tøft. Tøft å gå, slå 2 baller feil, og fortsatt tørre å bruke henne, tørre å gi henne sjansen. Og det lønner seg. Absolutt, og det virket som at vikingblokka ikke var helt så tett nett, og da går ballen mellom spiller og nett. Men vi har en liten film I, Magnus. Ja, det jo TV-aksjonen den helgen her. Demir. Og I den forbindelse så oppfordrer vi alle til å være med og gi. Og vi sier bare kjør. I helgen det TV-aksjon. Og NTNUI som vanlig med på den. Vi markerer med gratis inngang til kampene I helga. Vips heller 50 kroner til NTNU Volleyball. Eller mer. Og det kan du gjøre veldig enkelt. Vips til NTNU Volleyball, og pengene overføres til TV-aksjonen på søndag. Kioskpengene går også til TV-aksjonen. I år går TV-aksjonen til CARE. TV-aksjonen går I år til kvinner I det aller fattigste landet. For at de skal få arbeid, utdanning, og bestemmer over sin egen kropp. Det ting vi I Norge og NTNUI tar for gitt. Og det vil vi at kvinner I resten av verden også skal gjøre. Derfor utfordrer vi alle I NTNUI til å vipse 50 kroner til TV-aksjonen. Vi utfordrer også motstandere, foreldre, publikum og deg til å gi et lite bidrag til en bedre verden. Det så enkelt, og det koster så lite. Da vi tilbake. Vi håper jo selvfølgelig at så mange som mulig følger den oppfordringen. Det god sak som helt klart verdt å støtte. Absolutt. Og for NTNUI har jo også hatt I de siste årene tradisjon å ha rosa trening I løpet av oktober for å støtte kampen mot kreft. Og der vil jeg si at Viking har tatt steget lenger. Med rosa drakter, rosa sløyfer I håret. Gutta hadde det ikke. Ja, ja, de fortaler kanskje til neste år, men imponerende med den spennstige fargen. Ja, det jo en farge som de har gjennomført egentlig I klubben. Nå brukte ikke andre laget til herrene det, men vi vet at elitserielaget, selv gutta, de stiller de rosa drakter hele året, de. Moro. Ja. Vi nå I hvert fall klare. Men ingenting matcher jo våre felleskjøpes fargerdrakter. Nei, det det vakreste som du kan finne. Helt objektivt. Selvfølgelig. Vi I hvert fall klare nå for set nummer 2. Det ingen store forandringer fra start fra I stad. Vi har ny diagonalspiller for Viking. Og hun heter vel... Ja,
vanskelig å vite hva hun heter her egentlig. Står ikke I listene våre. Så vi får... Ja, en noen player nummer 10. Sånn at det fikser det etter hvert. Det I hvert fall en god start hos NTNU. Opp 2-0 med en gang. Virker som et veldig bra legg, og det jo Valle på drakten hennes. Kanskje hun heter Valle til den. Jeg vet, hun virker komfortabel, men dessverre så bomma litt på ballen. Oi, den flyr fra kaptein Frida. Men Frida plukker... Og det legger tett, det fikses. Astrid står perfekt opp I blokka. Astrid på plass, og så det Amalie som får gå til. Plukkes hele veien I forsvar. Amalie dukker opp igjen der. Amalie med en hånd. Spenstig. Så det vikkelse for muligheten ned langs linja. Der står Frida. Det Fridas favorittgjørne, by the way. Sånn forsvarsmessig så det Fridas favorittgjørne. Hun har hele baklinja, men bakre en. Garantert at hun står der. Den dekka. Det dekka, men morsomt også å se at begge lag spiller så veldig bra forsvar. Moro og volleyball å se. Ja, igjen, altså, de begge libroene gode forsvarsspillere. Dekker opp mye, plukker mye. Gir laget sitt muligheten til å spille overgang. Så det opplegger Johanne som skal på serv. Johanne jo også en spiller som har vært med I en del klubber. Popvolley, USI, UIS, UISI, Randaberg, VBK og Sandnes og TSI har hun på CV-en sin. Det jo ganske imponerende det. Hvor mange klubber har du spilt I, Magnus? Ja. Det faktisk... Gjør det enkelt. Gjør det enkelt. Enkleste er ofte det beste. Helt klart. De server godt mottak ene siden, ja, og der... Frida står der, men blir dessverre litt for bra plassert. Ja, den vel mer eller mindre omtrent helt I hjørnet. God angrepsutvei. Det fin serv fra Anja. Det tvinger gratis ball. Kjører bak og bak. Spenstig. Fra Visnes. Jeg tror kanskje ikke det stemmer, men... Nei, jeg tror ikke god overgangs... ikke så godt overgangsspill der. De bestemte. Det tingene sin godt. Greit mot akkurat Astrid. Amalie får en god delegg, men har ikke helt den til... ikke helt den kill-trucken. Det blir jo kanskje også veldig tungt når man får såpass mange legg. Går mye, vi går ned mye på Libro. Gjør jobben med grei. Marte. Ja, 5 meter for oss, bra topp allikevel. Det så rotes det I legg I overgangsfase. Blir litt lang, og Viking klarer ikke å slå den skarpt nok. Og går via antenna og ut, midt til Duisberg. Og oppe, 5-4. Tøfser. Ligger godt mot av. Malin legger, den veldig opp. Det en vanskelig situasjon der. Ja, men Martha har alltid valget om å sette den langt I en, for eksempel. For eksempel. Ja, det var der vi så liksom I første setet at I disse versjonene så valgte de bare å sette ballen over. Nå velte vi kanskje fått beskjed om at det skal være litt for å gå på litt mer I disse versjonene nå. Vet ikke. Og det meget tøff blokk det der. Vanskelig å komme forbi. Det var det store. Ute I sin egen posisjon 2, vår posisjon 4. Slik at vi bør kanskje prøve
på den andre veien, og så det vel Amalie som blir essa. Det sier bling, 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 bling. Ja, det gikk ikke som gjør tingene sine bra fra baklinja. Ja. Fått liksom gjort ferdig første setet, fått kanskje bort litt nerver. Og da blir det enklere å spille. God sør. Strålende mottak, Malin, dytter. Det meget godt legg. Den vel ut. Ja, det godt legg. Ikke så vi kommer I en ganske god situasjon, Viking her, men... Viking roper litt på touch. Det veldig vanskelig å se. Ja, tøft. Tøft gjort. Jeg har skrudd opp, litt. Der Malin I blokka. To ganger. Så Astrid på den ballen. Tre ganger for midtspiller. Astrid på den. Åh, der! Det en meget god reaksjon på jentene. Og tribunen klapper for Astrid. Meget enig på det. Her kiser du hos Viking som får både 1, 2 og 3 muligheter. Takk på tre. Greit nå. Bra tre. Det hardt. Heldig. Bra gjort. Tøft gjort. Og sånn blir det poenget. Selv om hun slår samme vei som hun som inngangen som hun går, så det fortsatt gode muligheter. Littløs. Litt. Kall på gratisball, så det... Ja. Der det opplegger Anja, mener jeg. Ja, Anja Solberg. Hun katt. Syv. Jo, Hanne heter hun. Listen vår jo ikke helt gode, så vi bare får beklage hvis vi ser noen navn feil. Ja, sånn det. Det så mange lister her med navn. Jeg mener det, altså Johanne, og da hun født I 95, så absolutt unge jenter Ja, 95, fortsatt unge jenter. Ja, jeg vil jo si det da, som 93-modell, så vil jeg fortsatt gjerne at 95 unge. Ja, da sier vi det. Da sier vi det. Tror ikke du skal rope så veldig høyt I dette glasset her. Jeg blitt gamle far, jeg måtte. Gamle far? Ja, for gamle far. Hvor mange år har du vært her nå, Magnus? Ni, da. Ni? Ah, jeg gjettet tids, da. Nei, ja. Du får bli noen år til. Bør ha to siffra. Ja. Nei, sliter NTNU litt grann I sin egen side-out. Da så var det litt trøbbelig mottak. Nå sitter mottaket, og akkurat klarer ikke helt å følge opp. Trenger å komme seg ganske kjapt ut av det, for ellers så kan det fort bli tungt. Matte dipper, det må jo... Ja, det lever jo nesten godt, og så det trøkk og poeng. Moro Marte, synes jeg gjør en bra kamp så langt. Ja, absolutt. Hun tøff. Hun går på, og det betaler seg. Fortsett med tøffe server. Oi, balltrillerne burde ikke trille ballen helt der. Ja, det var skummelt. Kanskje litt rart at ikke det ble dømt opp serv, men dommerne... Det nok litt vanskelig for dommerne å se. Første dommer det vanskelig å se. Ellen har Burheim, som står som andre dommer. Kanskje. Men vi får noen poenget. Vi takker jo for det, selvfølgelig. Men det skulle nok vært en omsøv der, ja. Så håper vi at vi ikke triller ballen der neste gang. God søv, altså. Gratisballen til perfekt fra Astrid Vartal. Utgang. Litt langt ut. Litt langt, men det gir også Frida muligheten til å bruke blokka. Absolutt. Og da vel stillingen 11-11. Da tilbake. Ja, likt. Overgangsspill, gratisballspill, for en ny sånn klasse.
Der kommer litt på ballen igjen, dessverre. Og Viking har timeout. Ja, det var kanskje greit. Nå var Marte serve, ja, tre serve. Ja, hva det som skal til? Det jo litt det psykiske på begge sider når du både står på mottakssiden og på servicesiden. Vi så jo i stad så var det Sverre fra Viking som hadde en serverekke som var nesten på 8 eller flere volley. Hva har det å si for mottaksspiller, Magnus? Det er klart det tøft. Det tøft når du blir stående og blir trøkket tilbake hele veien. For servicespillerne får mer og mer selvtillit, mottaksspillerne får mindre og mindre. Og spesielt tøft når man tar imot, får god mottak, og resten av laget klarer ikke å følge opp, så blir det på en måte enda tøffere neste gang. Da sitter du litt, står du litt med den følelsen at uansett hva du gjør, så klarer man ikke å følge, altså. Den der ta vare på muligheten når man får den, spesielt når man blir trøkket, det er så ekstremt viktig. Og der ble forsvaret litt feil. Og Viking tar poeng. Uansett, god serverekke for Marte Laugaas. Jeg henter en fin tilbake i kampen. Takk for av hvert fall. Boker ballen under. Ja, den rettes vel den. Jobbes godt. Gratis kampen. Kjører til midten. Astrid er på plass igjen. Ny gratis mulighet. Ny gang i midten. Her trykker vi. Vi trykker. Litt dårlig kommunikasjon. Det er en gratis ball. Viking prøver seg fra kanten. Den i blokka, så det greit. Spill videre. Ny gratis ball. Ja, det tar perfekt. Marte får gå fra tre. Og den går i pølsebua. Den går ut. Eventuelt i pølsebua. Hvis vi hadde hatt en pølsebua her. Å, det hadde vært litt godt. Vi må spørre styret om det neste gang. Men siden jeg snakket litt med Marte i sted, og Marte er en elitspiller for NTNU. Og hun spiller kant, og da spurte jeg henne, hva best, en killblock eller en kill? Og hun mente jo da at killblock, det føles litt som bedre, fordi du får skikkelig selvtillit, og så vet du at det går litt på selvtilliten til motstandere. Men ja. Du som libero, Magnus, hva det liksom det beste som kan skje på banen som du gjør? Det er to ting. Det ene er når du tar imot perfekt, og vi kan banke gjennom egentlig uansett hvem det er, da. Men du får liksom en blank. Liksom, mottaket er så godt at leggeren har en enkel jobb med å sette opp 1 mot 1 eller 1 mot 0. Det er en. Og nummer to som er fantastisk moro er når du klarer å plukke det som kommer knallhardt. Om det er fra midten eller om det er nedlagt linje fra diagonalen, så er det alltid en fantastisk følelse å kunne stå der og plukke. Det må også føles litt irriterende, tenker jeg, for motstanderne når de slår så hardt de kan, og det blir plukket. Ja, det er klart at det er med. Det er jo Visnes det, som er stor i blokk. Marte kommer ikke forbi, dessverre. Kommer ikke forbi. Men det er jo den utveien hun har valgt nå de fleste gangene. Vi har vel ikke sett Marte slå linje. Kan kanskje prøve på den utveien. Det er helt klart. Det gjør jo justeringer hele veien, begge lag. Og det er kanskje en justering. Så vi må ta. Hamlen på sør, som har hatt gode flakserver til nå. Fortsetter. Så på trøk, det blir en gratis ball. Så er det Amalie som får banke på. Blokka er litt eller for langt fra nett, og da blir det en god gammeldags postkasse. Som vil si at ballen den går mellom blokkspillet og nettet og ned på egen side. Ny serv. Igjen har flak skapet trøbbel. Fra 6, den er vel ut. Nei, den er på linja. Bra plassert. Ja, det er mer eller mindre på linja, det der. Ja, altså, jeg vil jo si at det er bra plassert, ja. Nei, der forsvaret kjenner ikke helt, måske si, grensene på banen. Og da går den inn. Det er også
også en feilserv fra Viking. Det har vært en del feilserver. Men de prøver vel å holde et servepress. Det regner med at vi får beskjed om at det skal trykkes inn på serv, og da kommer det også en del feil. Det en helt naturlig konsekvens av den risikoen du velger å styre. Det jo gjerne noe man har bestemt seg på før kamp. Hvor høy risiko skal du ha, og da det også naturlig at høyere risiko kjører mer. Takk, det meget tungt mottak. Malen fantastisk med I blokka. Det gjør at Viking skulle overgang. Gratis ball. Så det Marte på Bjørnald. Denne fortsatt Bjørnald. Der tokkes det. Så Ive Herland som dipper og lurer Astrid Vagnal litt grann der. Fin folk. Hun får den opp. Dessverre så har Frida allerede... Hun går jo etter en lange. Jeg ser det, Ida Herland, nummer 10. Varierer godt hva hun gjør, og gjør det selvfølgelig da vanskeligere for forsvarsspillerne. Som uttak som forsvinner over, Viking får muligheten. Frida jobber på den. Viking mot litt grann, og den får vel aldri over. Jeg vet ikke om var det med som et legg, eller var det med som over? Det var nok med som over. Bare litt sånne ganske enkle situasjoner som vi ikke konsentrert nok I. Tenker at man får en enkel ball, bare skal ha den enkelt fram, og så visse man. Viktig å ta vare på det. Lurer den forbi. Det er ikke helt rent treff kanskje, men det hjelper også til at ballen faller ned litt kjappere enn forsvarsspilleren forventet. Dette ned foran beina på. Ja, poeng poeng, selv om det med eller uten plass. Ja. Det vel absolutt Marte som har tatt flest poeng I løpet av disse to setta. Ja, det var hennes 9. poeng, det. Så absolutt gjør jobbet sin fra diagonalposisjonen. Amalie på serv. Det bra slått av spiller nummer 1, Sara. Sara vel også en av de spillerne som har vært med fra tidligere. Viking har jo mistet en del spillere fra I fjor, dette laget her. Men de klarer seg godt, og NTNU har der kommunikasjonsfeil, vil jeg vel kalle det. Litt usikker, hvem det som tar ballen over? Det timeout. Litt mer jevnere sett dette, Magnus. Det det. Så hva det nå NTNU må gjøre for å dra dette I land? Få på litt mer trykk gjennom midten av kampene, tror jeg. De har fått litt bort mye som går på Marte Lauvås. Så jeg tror man må få spredt litt mer. Flere som må gå litt fram, hvis at de kan ta poeng. For Viking, hva det de må gjøre, eller fortsette å gjøre, for å dra dette sett I land? Ja, de kommer inn I en litt dårlig rotasjonsrunde nå. De har bra trykk fra diagonalposisjonen når hun fremme. Så de bør egentlig bare komme seg så kjapt som mulig rundt. Unngå lange rekker med poeng mot, så ligger mye til rette for at Viking kan ta det her. Det trykkes godt der, altså. Endret poeng fra Sara. Sara kiser ut som virkelig går til. Så hun får vel legge fra Julia Hansen, hvis det kan stemme. Hun var også med I fjor. Så to spillere som kjenner hverandre. De jo litt trygge til. Og da har vi et spillebytte.
Malin skal gå ut og bytte med Frida. Frida jo egentlig diagonal. Vi må bare inn og serve. Vi gjorde servebytte I stad, da var det Gina Ristad som fikk mulighet. Nå det Frida Sande. Og også denne gangen går ballen rett I nettet. Ja. Ikke helt heldig mulig at Malin skal få lov til å serve selv denne gang. For, vi får se. Vi får se. Tar du uansett med et smil, jentene? Absolutt. Men hvordan kan man øve på dette her, Magnus? De jentene driver og trener, og kanskje det noe man kan øve på? Ja, det jo det klart det. Det å prøve å sette opp situasjonen som liksom du gjør I en kampsituasjon. Så skal du inn, og så skal du serve en serve, og så skal du avgjøre. Altså at du får den ene muligheten. Og så kan man spille litt videre, og så kan du gjøre det en gang til. Slik at veldig viktig at man ikke står og skal trene på serve, og så står du og trener, gjør du det 10 ganger på rad, for da forsvinner hele poeng. Du må gjenskape situasjonen så likt som mulig, men du må inn, du får en mulighet, og så må du ta vare på det. Men Sara nå på god gri. Hun har vel tatt de tre siste poengene til Førde. Nei, Førde sier jeg. Viking. Hva egentlig greia med det? Vi har begge vært feil her. Og det jobbes godt. Astrid vel den spilleren nå som jobber for tre stykker, ser det ut som. Men hun får dessverre ingen med seg. Anthony har også gjort et spillebytte. På slutten der, men bytta ut Frida med Oda. Vi klarte aldri helt å komme I situasjonene som skal til for å ta poeng. Det ble litt mye på tre og ut, rett og slett. Men selvfølgelig gode muligheter. Man får se litt hva laget laget av. Du taper et sett. Tar man å være tøff, gå fram og ta poeng igjen, eller blir man passiv? Vi får se. Vi skal uansett igjen oppfordre til å være med og støtte TV-aksjonen. Og bidra. Med inngang, det jo gratis inngang I halvdag, og vi oppfordrer heller folk til å vipse det som hadde vært inngangspoengene til et ny volleyball, og så overfører vi derfra til TV-aksjon. I helga det TV-aksjon. Og NTNUI som vanlig med på den. Vi markerer med gratis inngang til kampene I helga. Vips heller 50 kroner til NTNUI volleyball. Eller mer. Og det kan du gjøre veldig enkelt. Vips til NTNUI volleyball, og pengene overføres til TV-aksjonen på søndag. Kioskpengene går også til TV-aksjonen. I år går TV-aksjonen til CARE. TV-aksjonen går I år til kvinner I det aller fattigste landet. For at de skal få arbeid, utdanning og bestemme over sin egen kropp. Det ting vi I Norge og NTNUI tar for gitt. Og det vil vi at kvinner I resten av verden også skal gjøre. Derfor utfordrer vi alle I NTNUI til å vipse 50 kroner til TV-aksjonen. Vi utfordrer også motstandere, foreldre, publikum og deg til å gi et lite bidrag til en bedre verden. Det så enkelt, og det koster så lite. Yes, så vi vil selvfølgelig understreke at alt som vi får inn I dag går uavkortet direkte inn til TV-aksjonen. Så bare å gi. Da skal vi I gang straks med set nummer tre. Vi ser at Oda fortsetter hos NTNUI. Det Frida Julbø som har gått ut samme bytte som du gjorde mot slutten av setet. Ellers så står resten. Og det blir viktig nå for NTNUI å få med Amalia, få med Oda. I tillegg til å beholde trøkket fra Marte og Malin. I midten på Dian.
Skal se den første Amalie får første ball. Trøkter, men blir blokket ned. Helt heldig. Legger blir litt grann langt. Og vinkelen vanskelig. Det en stor blokk. Viking har deg ute. Nora Visnes. Takker perfekt fra Vagndal. Prøver å kjøre gjennom midten. Den går på linja. Og poeng. NTNU 1-1. Og så sitter også Esse. Bra. Da kommer Nordahl, som først får angripe, så setter hun Esse. Ny god serve. Noen som må trene litt på fingerslag i mottak. Det en kunst, det. Absolutt. Men nå skal ikke ta ifra serveren noe som helst. Det settes bra trøkk. Var jo litt uheldig første setet, kanskje. Fikk den ut. Nei, jeg er ikke så liten på nettet, men det skal vi kanskje huske så mye på. Nei, jeg føler Hanna har det. Absolutt gjort et halvt god service. Ja. Viking tar godt imot, og Visnes. Han ganske enkelt banker den inn, og så går neste ball via nettkant. Og over litt heldig servepoeng der, men også en god prestasjon. Det godt sett av Oda. Det blir basically gratispoeng til NTNU, og vi takker og bruker hit. Det godt å få det etter at vi ble dessa. Og så kjører vi heller andre veien. Absolutt en lang og hard serv. Kanskje på vei ut, men det veldig vanskelig å si. Plutselig så kan disse her flakserven duppe. Det bra, men vi løser det. Greit, Viking. Duppe og går akkurat ikke nok hånd på den. Dessverre. Timer blokka etter et hardt angrep. Avstilleren og Viking fryktelig å holde den. Den har litt tidligere. Nora på serve. Et greit forsvar av Oda og Amalie. Får bra uttelling på den. Ja, finne en åpning diagonal. Og ta godt vare på det. Ja, jeg har absolutt sett Amalie slå hardt linje. Så det blir spennende å se om hun også kan ta imot, kan ta i bruk da, flere av sitt angrepsrepertoar. Ja, det nemlig, som vi sa i starten, hun viktig for dette laget. Det hun som skal ta en del av poenget. Til nå så det jo Marte, som har flest poeng. Vi stopper av blokka. Oba. Godt legg. Ja. Vi slår bort på Libro. Litt for et skap. Ny dip. Nå har vi mer på. Ny som sender gratis ball. Der står Libro igjen. Perfect. Og så Marte i blokk. Nei, Malin. Malin i blokk. Nei, godt å se. Hun lar hendene henge igjen, selv om hun faller i hoppet. Så får vi se nå. Server går. Tilskapte strømmøl. Mulig at hun skal få lov til å stå ut kanskje denne gangen her. Men ja, ok. Dessverre. Rimelig. Grei forsvarsball, som heller i stedet sendes rett i taket. Ja, vi snakker alltid litt om dette taket her når vi på
Dragvoll. Det jo egentlig veldig høyt tak, men lampene montert sånn cirka 3 meter nedenfor taket, som gjør at hallen blir litt lavere. Ja. Dessverre, men sånn det bare. Likt på begge lag. Det det. Men det ikke så mange maler som gikk i nettet på herrekampen. Det sånn 3-4. I taket. Ja, i taket. Ja, det Det iallfall bedre enn Lita. Slå litt hardere i politiserien, men vi klarer å få opp den. Nå har gjerne noen takket nede der. Spilles litt grønt bra. Det legget vel litt lavt, men han har løser det godt. Plass i moden. Finner rom. Da holder det. Vi opp til 7. Lagene følger hverandre jevnt i starten av setet. Men du Magnus, dette posen som jeg snakker i volleyball, hvorfor får man liksom snakke så mye om posen? Og hva posen? Posen gjerne det rommet som åpner seg litt i banen. Det jo vanlig å... Man jo ofte vant til å forsvare ned mot linjene. Som gjør at det ofte kan danne seg et stort hull midt i banen. Ansvarsområdene jo gjerne at det Lito som skal inn og ta. Men du har mange oppgaver. Og da det kanskje fort å glemme den. For det noe med at å ta harde baller litt morsommere enn å ta de løsene. Ja, han fikk ikke uttelling for å prøve å sette den i posen der. Nei, det jo... Hvis man på, så det jo ofte veldig enkelt å plukke. Astrid litt god, litt heldig. Absolutt, hun har armer og bein på rett sted til også, rett tid. Og så inn, og så det Oda som bruker slå på innsida blokka. Og gjør at forsvarsspillerne ikke helt blir stående riktig lenge. Og poeng Ja, mange ord nå, Magnus. Ja, det var mange ord. Og jeg skulle si at det gang på gang så det du som får prøve å kjøre angrep. Viking står fokus, setter ballen over, og et ny kjører igjen og igjen og igjen. Og til slutt så får du utvelding. Absolutt, absolutt. Og det tvinger, vil jeg vel nesten si, disse rosa spillerne fra Bergen til å ta en timeout. Viktig ja. Å ha sin tale klar. 30 sekunder til å få orden på rekkene. Ja, det var vel 3 poeng for rad, det der. Det, igjen, Martin Leivås har vært veldig god denne kampen, og også serva godt. Absolutt, hun har jo tatt, hvor mange poeng det hun har tatt nå? Ja, hun står fortsatt med 9, hun har ikke tatt noen flere fra sist gang. Fokusstatistikken vår i hvert fall, kan hende at det feil, men det stadig, når hun går bak baklinja for å serve, så det både 2 og 3 server. Det betyr at hun flink til å sette et bra trykk, og vi fikk syke. Astrid på godt mottak. Der vi akkurat inne, men gratisball, den løser Viking godt. Og legget blir nok litt kjapt. Absolutt, de har jo nå ny legger Viking. Spiller nummer 10. Vi tror det Ida Herland. Vi gjetter. Det lov å gjette. Kanskje langt ut, men ja, vi spiller på den. Nye blokka får et touch. Men det setter gratis. Nei, Viking får legge litt off. Klarer ikke å pushe den ned på banen. Litt off-legg, og NTNU har ikke lyst til å si ha den ballen der. Nei, den er på vei langt. Ja, det ropes ut. Den vel en god meter pluss inn. Ja. Og et service for Oda Skjær. Ja,
det jo vanskelig det. Du står der og skal ta mottak. Skal du høre på deg selv eller på medspilleren? Så man kanskje litt usikker. Så hører man på feil. Det går vel litt, men ja, det en riktig hogg. Og så trekkes det på. Det tøft, Martin. Går til, selv om bakspiller. Det kanskje noe... Det noe jeg synes laget har savnet litt tidligere år, at du har en diagonal som også kan ta poeng og kille fra 3 meter. Det gir jo en helt annen divisjon, divisjon i spillet. Vi har vel ikke sett noen 3 meter fra kant enda? Nei, men det bør jo være godt et mulighet for å ta poeng, men hvis ikke så er det så mye vits å bruke hvis det bare blir et mulighet for i, du vil ha muligheten der. Den må nok trenes mer på trening og være en reell tyngdpunkt før det noe sånn særlig poeng å ta det på mot. Det er jo... Oda på serv. Flakk. Også lang. Bokka er på plass. Og NTNU er inne i en veldig god periode. Absolutt, det var ikke så lenge mellom nei, de to timeoutene til Viking heller. Nei, det var først 3 server på rad fra Martin Leivås, så nå har det vel 4-5 server på rad her fra Oda Skau, så... Ja, det skapes trøbbel. Moro feiring. Absolutt, og da er det et spillbytte. Vi får inn da sin mer faste legger, førsteleggeren deres, og da får de også diagonal nummer 10 til å slå. Som jeg synes absolutt har plukket masse poeng, så han burde vært et truende angrepsspill. Ja, får også denne ballen med en gang, men slår ut. Legget er veldig off. Vanskelig situasjon, selvfølgelig. Men de er nok i en... Litt stresset situasjon. Ja, de er i en situasjon som gjør at sånne feil kan man... Det kan du i hvert fall ikke gjøre. Da taper du med en gang. Det er litt greier hvis man har bedre kontroll og hjelp. Her må vi prøve å trykke til, men... Det blir litt som tidligere i kampen her også. Det går rett fram og midt i blokka. Nora Visnes som har vært god der i dag. Så det 4 blokkpoeng så langt. Og Viking er på vei litt tilbake igjen. Jeg har fortsatt en stikk opp selvfølgelig. Sitt med 17-10. Det er klart at det er viktig nok for Viking å bygge selvtillit hele veien mot et eventuelt 4. set. Dessverre så går den i nettet for Viking. Hvis det, vi setter en god serv, og så er det dumt å sette neste i nettet. Selv når du da trenger å bygge den selvtilliten, du trenger å bygge litt god følelse. Det er vanskelig når du ser feil. Han har fortsatt med tøffe server. Malin. Tøft i forsvar på nett. Elisa leser spillet ikke noe der. Skjønner hva som skal skje tidlig. Han er på plass med bølser i blokka. Gjør at Etni kan spille forsvar. Men gang nummer 2 lar ikke Viking se ben 2 ganger. Eller 3 ganger, det blir kanskje riktig å si da. Og banker inn poeng. Blokka blir kanskje også litt for lav. Med tanke på rekkevidden til angrepsspillet til Viking. Ja, god vei. God på å finne toppen. Finne blokket ut. Da er det med Julia. Som skal ha serva. Fint serv. Du får en god brems på angrepp fra Malin. Så er det litt sånn leg off. Det gjør en vanskelig situasjon for Viking. Offler, Astrid leser bra. Kamp mellom diagonalene her nå. Vi får hvert sitt legg. Det fortsetter her.
klar fordel for Viking som har sin diagonalspiller framme. Og treffer linja der. Treffer linja. Mulig at man bør prøve å gå litt mer til Amalie eller Malin. Har ikke fått brukt henne, særlig i sin første set. Så. Ja, hva tror du det nå at man legger til nye dia? Sånn, det som har vært flinkest å slå i ballen som legger, så du veldig opptatt. Du må kunne sole videre. Du får en følelse av hvem jeg kan sole på i dag. Hvem jeg kan bruke, og jeg tror nok Elisa føler at det Marte som slår inn mest. Og det hun som har lyst, det hun har lyst til å bruke. Ja. Og da blir det, nå blir det kanskje litt for mye bak deg. Må få spredt det mer, må få med, få inn spesielt Malin igjen. Og ikke minst Amalie. Absolutt, men det jo kanskje også, hvis man ser litt taktisk på det, og hvis du bare ligger til en spiller, du får mest sannsynlig mer fokus på den spilleren, og du kommer jo til å slite den spilleren. Ja. Da eksplosiviteten forsvinner litt. Du blir sliten etter hvert, det gjør alle. Så derfor er det nesten mer viktig å få spredt utover. Spredt det godt utover. Nå det Nora på serv. Den går dessverre i nettet. Og selvfølgelig gratis poeng til Anthony. I en periode hvor de har slitt litt mer med å sette side out, så er det alltid deilig. God serv. Okay, det bra. Løser det godt. Og Martha er litt for glad i nettet der. Ja. Tatt nettet på fokus i forsvar. Så litt sunn. Men da vi over i en mye bedre stilling for Anthony. Vi får utnyttet det med et godt nok mottak. Det prikka godt. Det et fantastisk service. Ballen flyter og flyter. Og dette helt på slutten. Cirka 5 centimeter fra baklinja. Utnyttet igjen. Den god, den gangen er mottaket perfekt, så bruker Malin, og dessverre, den stemmer ikke helt. Og Elias med Anthony tar en timeout. Et tøft gjort, legger rundt bare litt lavt, mulighet litt for kjapt. Og at det så ikke helt, men jeg synes valget er riktig. Utførelsen, ikke helt der, men de har grunnspillet stort sett på plass, motpartene er stort sett gode. Og vi snakker bare om å finne riktig timing, opplegger og angriper. Så kommer nok jentene seg kjapt ut herfra. Tror du det har mye å si for Elias å prøve å bruke flere spillere i løpet av denne kampen her? Det jo hjemmekamp, gjerne bortekamp, så har du ikke med deg alle. Det litt sånn vanskelig den der, for det noe helt eget, det noe annet å komme inn på. Det fryktelig vanskelig å komme inn på mer eller mindre kall, og så skal du inn og påvirke kampen inn og gjøre godt. Man finner en rytme med de 6 eller 7 som på banen i mye større grad, og den rytmen jo gjerne det som endres da, hvis du, når du hiver på andre spillere. Men det helt klart en avgjørelse om å ta. Elias, de sliter litt mer nå med å ta poeng. Ja, det kan jo være at det fort skjer et bytte, ja. Da kommer Anita på Anita sin første sesong i første divisjon. Spennende. Snakket med henne før kampen, og hun sa at hun virkelig ønsket å spille. Så får vi se. Anita, hvor mye du har fulgt med på trening og er klar for dette? Og dessverre så blir hun essa i første ball. Mulig at den også nok var på vei ut. Ja, jeg tror jeg altså hadde kanskje latt den gå, men det jo veldig etterpåklokskap. Men det tøft å komme i mottak. Syvende serven fra Herland der, som til slutt flyter ut.
Den var god å få. For vi har slitt. Og denne gangen gjør ikke Elias Bogen noen servebytter. Malin som får muligheten. Gjør også tingene sine bra. Skaper trøbbel. Gratisball fra Viking. Litt svak tatt imot. Vi må også sette som halvhardt. Det dippes og smart. Godt valg. Du vet, vet antagelig at Astrid ikke er på banen, og at det er et mye større område å dippe på. Absolutt. Synd for færre angrepspunkter fremme hos Viking i to rotasjoner til. Så blir Astrid Vagndal. Hun blir nok litt forvirra. Det er hører her oppe at hele benken roper ut. Og da tror jeg hun halvveis trekker seg litt for sent. Kanskje litt sånn småstressa òg. Det gikk fra en meget komfortabel ledelse til at hun er helt jevnt. Kjempespennende. Så går vi i blokka. Vi putter opp godt under. Marte får ny mulighet. Under regionalen treffer rett på forsvarsspiller. Så vi går gjennom tre. Med ny mulighet for Marte. Ikke så mye her, altså. Dipper, leser skott. Kjører gjennom midten her, Hanna. Via blokka. Fantastisk målveksling. Oda igjen. Stoppes veldig fint i blokka. Gjør en god jobb Viking her nå. Og så er det ut! Det er ingen touch. Etter Caprice er lykkelig over det. For de sliter litt med å finne gulvet. Det er lang god ballveksling fra begge lag. Teller seks mot seks av angrepsforsøk i den ballvekslinga der. Og så får vi et serve-S! Igjen, altså. Marte Lauvås har vært veldig, veldig god fra servelinja. Tredje S-et hennes i dag. Og ja, selvfølgelig. Caster's curse er det vi skal kalle neste går i nettet. Men ja, det må jeg har spilt diagonal i et par sesonger, og noe av det verste jeg vet er hvis du bommer på serv, og så havner du liksom på sida der, så basically sånn derre skammekroken. Det er helt forferdelig. Den går inn! Den går inn! Det er bra, Oda. Veldig bra, Oda. Ja, det er godt å få. Vi har nå sett ball 24-22. Og da bytter vi. Det er Amalie skal igjen slå. Få se om hun kan finne linja. Ja. Anita gjør tingene egentlig sine greit. Hun oppe her litt sånn er selvfølgelig uheldig i første, som jeg sa. Men ellers plukker opp godt i mottak. Er godt i forsvar. Får ikke muligheten i angrep. Der skal Amalie inn på banken siste, antagelig. Det får muligheten av Tokus i forsvar. Amalie får godt leg. Står litt mye bak seg. Det plukkes fra Tokus og Viking. Ny mulighet fra Amalie igjen. Slår ballen litt bak, bak kroppen. Får ikke nok trøkk. Viking sender gratis. Marte, nå er vi av plukka. Det er veldig bra plukka av Sara. Ny gratis. Går på og legger. Så får hun en ny mulighet. Hun velger å dippe. Får en ballveksling. Dippes igjen. Ny mulighet. Den er tett ned. Opp med det. Elisa plukker under. Slås halvhardt. Og så til slutt er det Nora Visnes. Som tar poenget. Det virker som at NTNU-jentene blir litt stressa. De ja, det blir litt forsiktig. Det er litt forsiktig. Ingen tør å trykke til. Ja. Amalie får jo flere gode muligheter én mot én her og eller én mot én eller én mot halvannen. Der, vet du, sitter akkurat det vi savna på forrige ballveksling. Det viser hun at svarer på tiltale. Direkte bank inn. Og poeng. Tørre å trykke til. Strålende, strålende. Så moro. Da er vi opp 2-1 i sett.
viser at det ekstremt imponerende hvordan de kommer tilbake etter å ha tapt 7 på rad, går fra en komfortabel ledelse til å bli fryktelig stresset, klarer å roe det ned, gjøre jobben sin og hente hjem settet. Men skal det egentlig sinne ledige med 7? Skal det egentlig nå være poeng med at de skal kunne la Viking slippe inn så mye? Absolutt ikke! Men kanskje det vi så det jo også på K1, herrer første divisjon for NTNU, de hadde litt samme tendensen. Ja, det skjer vanligvis, så skjer det ikke, men noen ganger så... Men nå har det skjedd to ganger, liksom på én ja, dag faktisk. To ganger på én dag. Samme hold. Tydelig så skjer det da. Ja, det skjer, stedet. Ja, det jo klart. Man blir plutselig, man får 2-3 mot, og så blir man usikker, og så blir man mer usikker, og så tør man ikke helt, altså. Men uansett, igjen, vi skal oppfordre igjen vi alle til å bidra på støtte TV-aksjon i kjøringen. I helga er det TV-aksjon. Og NTNU er som vanlig med på den. Vi markerer med gratis inngang til kampene i helga. Vips heller 50 kroner til NTNU Volleyball. Eller mer. Og det kan du gjøre veldig enkelt. Vips til NTNU Volleyball, og pengene overføres til TV-aksjonen på søndag. Kioskpengene går også til TV-aksjonen. I år går TV-aksjonen til Care. TV-aksjonen går i år til kvinner i det aller fattigste landet. For at de skal få arbeid, utdanning, og bestemme over sin egen kropp. Det er ting vi i Norge og NTNU tar for gitt. Og det vil vi at kvinner i resten av verden også skal gjøre. Derfor utfordrer vi alle i NTNU til å vippse 50 kroner til TV-aksjon. Vi utfordrer også motstandere, foreldre, publikum og deg til å gi et lite bidrag til en bedre verden. Det er så enkelt, og det koster så lite. Yeah, da det klart. Vi i gang med set nummer 4 her på Dragvallen. Starten med dip. Leses fantastisk godt, og Amalie Bie Kåru fortsetter fra avslutningen på set nummer 3. Trykker til. Det er viktig for henne når hun er flink til å få angripet ballen litt foran seg. Så er hun flink til å sette power. Det har jo litt med selvtillit også, og kanskje også dette med at selv om Amalie ikke har plukket like mange poeng, så måtte fortsette å gi Amalie legg, sånn at man holder henne i gang og bygger opp litt selvtillit, og så finner Amalie utveien. Absolutt. Absolutt. Da det Johanne på serv, dessverre. Så den ut på sidelinja. Ganske langt ut også. Litt for ivrig. Har kanskje fått beskjed om et sted hun skal serve. Nå det da ny spiller inn hos Sefri, ny midtspiller, Lene Thorvik, som får sin debut. Det klart at det moro. Oi, en fantastisk vinkel fra Amalie Bie. Innenfor tre. Innenfor tre. Det moro å se, moro å se. Ja, den viser at Bogen gir spillerne sine mulighetene her. Og se om hun også får et legg også etterhvert. Det er jo en ny spiller i klubben. Så kommet inn og blitt bra. Kommet godt med inn allerede. Absolutt, selv om det jo en del treninger i løpet av uka for
første divisjonsspillere og elitspillere, så jo klubben flinke til å drive med noe sosialt, både I løpet av uka med hele klubben faktisk. Ellers så det jo sosialansvarlig på, som hvert lag har da, som steller seg ned et eller annet. Dessverre så første involveringen nettouch. Får tilskrive det litt sånn oppmiddelsnerver. Marte Leivås igjen fra 3-meter-linja. Kortspiller trøkker på poeng. Hennes 11. for dagen. 12. ut for dagen. Faktisk. Hun har tøff serv. Den putter vi en pukkes enkelt for Astrid. Via nettkamp, ned på Libro. Sara Kiserud som litt heldig. Og litt god. Bruker toppen hele veien. Har vært, jeg synes hun har vært god på det. Hun blir aldri sjelden lukket til å gå hardt og bratt. Finner hele veien mot topp. Og også blir belønnet med denne. Poeng. Det godt forsvarsspill. Ja, de og Sengene, og der dippes det. Lurt spill. Det viktig å variere. Ja, det litt sånn, gir en litt dårlig gratisball, må vi vel si først, så det godt at hun retter opp igjen etterpå. Klart, ta imot gratisballet, det en vanskelig oppgave. Tøffer. Oda velger kanskje litt snodig utvei akkurat der. Nei, litt sånn rart. Kreativt, kanskje? Kreativt. Og dessverre så det også angrepsspillet til Viking som går I nettkant, og da går akkurat over Oda på mål. Ja, litt sånn. Ja, du tok litt dårlig mot det. Her skal du få gratis ballen. Du får ballen en gang til. Vær så god. Astrid. Bra av Astrid. Det altså, fy! Og der vet du, Helene med sitt første poeng I av mange, håper vi. Ja, det kan vi. Der også, jeg må berømme Astrid Vangdal, som gjør en helt vanvittig god mottakshandling. Full fart, perfekt mottak allikevel. Absolutt, det vil vi si begge Libro-spillerne på begge lag gjør fantastisk spill her I dag. Viking prøver seg fra 3-meter-linja to ganger. Ball nummer 1, så viser man kanskje hvorfor de ikke bruker så mye. Det blir plukket ganske enkelt fra et minutt. Andre forsøk går inn. Off-legg, høyt-legg, gratis posisjon. Oi. Der. Ja, vi takker Bukke, de får den. Og satt opp, slår midt på Libro. Fra 3 meter vinner jeg igjen. Og denne gangen så slår hun nok litt smartere. Går det var morsom, hva skal jeg si, variasjon som hun ser som både Dia I 1 og Kant I 6 skal slå. Ja. Så hvis jeg hadde vært midt på Libro, vet du ikke om du får blokke. Nei, men du har nok tid. Det har du nok. Men det I hvert fall slå. Sara, kjempegod serv. Det ser ut som at de har nesten fått beskjed om å serve mot en. Bra angrepsspill. Og så glemmer Elisa at hun I Dragvollhallen, der hvor taket litt mer innpå. Ja, sikkert vant til en eller annen storhall I Italia, som godt tilpasset volleyball. Men vi takker og bukker for halen vi. Ja. Kunne vært ikke det selv? Det kunne vært det. Tar akkurat der. Det hadde vi gjort. Og der poeng. Tøft igjen, altså. Godt valg. Minst tøft valg. Du skal stole på midtspilleren din for å tørre å kjøre dem I en sånn overgangssituasjon. Litt dårlig tid, men allikevel kommer seg godt opp. Overrasker midtspillet på andre siden litt grann. Det blir off-net og poeng. Så fantastiske forsvar I neste ball, Amalie. Og den går faktisk inn. Det
ni får ny mulighet, trykkes til. Det virket nesten Nei, det. At det skulle være bare I midtkant. Nei, det så de har ikke blokka. Så legges det lavt, litt dårlig kortes faktisk igjen. Litt overrasket, Martha måtte få legge, det tror jeg ikke man hadde forventet. Så kjøres det gjennom midten, det plukkes. Bra forsvarsspill. Igjen en av de maratonavvekslingene. Ja, det litt en... Hva det man burde tenke på når det hva disse lange balldekslingene? Det jo ekstremt viktig når du får mulighet til å få roa ned spillet litt, at du gjør det. At det kommer en migrantsball, enkel forsvarsball, få satt litt høyde på det, gi laget tid til å få etablert et godt angrepp. Alle punkter melder seg på. Og kunne kjøre da. Fort gjort at ting, at man blir stressa. Så den å roe ned den, når du får muligheten, det viktig. Roe ned, det ser vi ikke at NTNU gjør akkurat nå. Litt stressa I forrige ballutveksling, men nå Nei, der. Klarte de på et eller annet vis å få poenget der. Ja. Og Viking velger å ta time-out. Ja, det vel lurt. En tre poeng på rad. Det vel igjen Marte Leiva som står og server. Som hun har gjort til vane I dag. Ja. Det blir stadig en time-out etter hennes serverekke. Så det tydelig at vi har god rotasjon. Det jo godt trøkk. Det I hvert fall godt trøkk. Det et høylytt lag, de jentene I grønt. Ser stadig det på trening når økta ferdig, at det bare holder seg for øra, for da skrikes det og høyes det, og selvfølgelig det veldig moro. Veldig moro til de som vant til det. Ja. Jeg tror kanskje for nye spillere kan det være litt mye. Men man blir fort vant til dette. Du blir fort vant. Du har ikke noe annet valg. Nei, rett og slett. Og det god team spirit. Ja. Oda Skau prøver å gå tøft. Blir litt legget etter mer tidligere enn hun trodde. Da går angrep også I nettet. En server mot en. Men bra av Astrid. Ja, det løser det godt. Det blir jo litt annerledes vinkel for opplegger for NTNU å legge når mottaket kommer fra en. Men til nå så har jo det mottaket vært såpass høyt. Så det ikke noe problem. Det virker som flere ser at hun en såpass god opplegger at hun blir ikke for påvirket av det, Lisa. Trekket til av Amalie. Ny mulighet trekkes godt. Oppstegn muligens ut, men det spilles. Marte er heldig. Men våket forspill av Viking. Og også godt angrepsspill. Følger opp der. Solberg det vel som får mer eller mindre grei situasjon på nettet. Absolutt. Solberg har jo tatt vel egentlig I 8 poeng. Vi har også fått sprette grått ut. Litt misforståelser mellom midt og legger for NTNU. Men Viking slår ut. Der legger litt mer off. Blir en vanskeligere situasjon når hun slår ballen inn på. Prøver å fortsatt gå tøft. Får ikke helt til. Nå legger jeg ikke her. Ikke godt nok. Og skikkelig trøkk. Ja, det fantastisk. Det går vel nesten mer eller mindre blankt. Over blokka veldig høyt oppe. Det her land. Nei, vanskelig å stoppe. Når hun kommer I en såpass god situasjon og får ut av rekkevidden sin. Ja, når du slår over blokka, så det jo, kan du basically si at det blank her, da. Ja. Fordi du, forsvarsspillerne bak deg, de... Det jo nesten blokka, bare nesten mer I veien. Marte får hjelp av blokka. Ja, gjør
god dag der. Du ikke bare på innsida nå. Slått Jørgen Junghal. Lemper det litt. Finner utsiden I stedet. Og det selvfølgelig 13 poeng. 10 angrepspoeng I dag. Og, men Sara har vel 13 poeng, tror jeg? Ja, det var vel også hennes 13. Hennes 10. Angrepspoeng henne også. Blokka veldig uryddig, må vi si. Vi får en grei jobb. Og Viking har jo vel et sterk angrep på Vendett nå. Så da blir det jo vanskelig for midtspillet å kunne velge noe. Det god, nok en ganske god oppstilling her. Vi har bra, skal ha bra trøkk vi også, hvis vi bare tør. Og bremser godt, den tett. Og så uheldig. Men en enkel gratisball som spilles over nett. Ja, det virker litt mye armsving på Amalie der når hun skal ta den gratisballen. Ja. Litt ivrig. Litt ivrig. Så blir nok helt sikkert tilbake for hente fart fortest mulig. Glemmer litt for skottgavene hennes. Og den går ut. Vi har byttet av Libro. Stemmer. Hege har spilt første divisjon 2 år nå. Var også med for 3 år siden. Trente med elite, så hun har flere år med tøffe trening. Klart, klart hun en god libero-spiller. Ekstrem, kjent for Eidnek som en ekstrem forsvarsspiller, ikke minst. Absolutt. Jeg tror hun veldig komfortabel I... I forsvar, og du må ikke skimse deg av høyden hennes, fordi hun dekker mye av banen med hurtig reaksjon og veldig spenstig. Det noen som bare har sånn en magnet I kroppen etter ballen. Nesten. Får sin første ballberøring, får dessverre ikke den nå. Vet du, vi har 4 poengs ledelse. Og spiller komfortabel side-out. Skaper hele tiden trykk, gjør at vi får hele tiden gratisballer tilbake. Men det så komfortabelt da, hvis du tenker på det, liksom det som HN gjorde tidligere I dag, også DN gjorde tidligere, har komfortabelt, sier du, med 5-7 poeng, og ja. Så blir man tatt igjen. Ja, men det skal være komfortabelt I hvert fall. I teorien, men teori og praksis ikke det samme, Nei. Viser en ny gang på gang. Det nesten litt merkevaren var det å variere prestasjonen opp gjennom en kamp. Men vi så ballvekslingen da litt som glimt, da han var Hege bidra med på banen. Det var en fantastisk forsvarsball, gir energi som laget nå har tatt av seg videre inn I boksspillet. Og 3 viktige poeng på rad her fra Anthony tvinger fram en timeout hos Viking 18-12 på en 6 poengs ledelse. Det gjør at nå må Viking finne på noe ekstraordinært hvis de skal håpe å komme tilbake igjen. Men det jo litt sånn, ofte sier man at du skal jobbe under blokka I angrep. Skal jobbe under blokka. Men sånn som nå, så ble det jo et blokkpoeng til Anthony, fordi den går I blokka, så går den langt på baklinja. Ja. Burde det ikke stå en spiller og holde litt igjen? Jo. Så det jo gjerne spilleren som lengst ifra av Libron og kanten, som gjerne har langansvaret da. Det litt sånn hvordan laget ønsker å løse det. Også har jeg litt forskjell på herrene og damene, og hvor mye de bruker pipen, for eksempel. Det mange muligheter, men en bør holde litt mer igjen enn de andre, for står du cirka midt på banen, så klarer du å løpe opp veldig mye av det som går høyt. Da gjør Viking et bytte, da det vel Anja som kommer inn, og Julia som går ut. Sara server. Server igjen mot en. Ja, jeg gir godt med klar. Løser igjen. Veldig, veldig god. Veldig god side out. Ryddig og godt. Da ser det ut som at det blir et dobbelt bytte.
vel en ren legger dia situation här nu. Frida Sandner kommer in för Lisa. Får diagonal framme. Och så är det väl Rina som kommer in för att lägga. Rina Bagg-Riise. Är väl ny är ny klubben? Ny klubben. Presser Viking. Det är en kanske också dubbel. Ja, det var en svag jakteskal först. Men blocka jobbar I alla fall upp. Får vi en enkel ball. Heggis må lägga. Till Frida får hun først mulighet, treffer toppen av blokka, plukkes bak fra 6. Opplegg ingen, og slår I nett. Det ser ut som at det litt lavt til diagonalspiller til Viking. Ja. Og Rita fortsetter å serve. Og fint serve. Som plukkes. Oi, oi. Ja. Litt kommunikasjonsmisforståelser der. Spiller fortsatt. Ikke fått helt enkelte situasjonen å legge på I starten. Det nok litt kald I fingrene. Stått lenge og ventet. Den går aldri over. Det nesten. 21-13. Nei, det vel enda du har stått nå I tre set, og så skal du inn og legge, så nok fingrene litt småkjølig. Tar nok et par baller før vi ser touchen til Rina. For den meget god. Ser og blokk deg I serv. Dessverre var ikke serven helt der, og det blir flere bytter. Amalie går ut, og Anita kommer inn. Yes. Skal gå bak forsvar. Gjorde jobben sin bra der siste gang. Fikk muligheten, og jo veldig energisk på banen. Absolutt. Hun sprer masse energi, og det alltid bra å ha med seg på Volvo-banen. Serven går nettet. Og ny opp I 22-14. Lang flatt serv. Ja, akkurat ikke I taket. Viken prøver å gå fra 6, men... Den går I nett. Blir litt usikker her, ser ut som at Sara litt usikker. Hvor tre meter? Ja. Skal hun safe litt, og så senkes arm. Senkes treffpunkt, og ballen går inn. Lang og tøff serv fra Oda. Den løses fra en uttag, styrkes. Den litt sånn småskapsen, den touchen hennes nå, men vi slipper unna. Frida Sande, mulighet treffer forsvarsspiller, men skaper trøbbel, og nok trøbbel til at de tar poeng. Det bra legge av Anita der. 24-14, og det matchball. Det Oda Skau som server for tre poeng her nå. Det lang serv, og den ut. Den ut. Går nok litt for dess antagelig. Har nok lyst til å ta siste poeng selv. Ja, har nok fått lov til det. Da det spiller nummer 7. Jo, han som skal serve. Har litt av et press nå. Serven god. Mottaket også. Fint. Veldig bra. Og Sande. Frida tar poeng. Tar sitt første poeng og kampens siste. En grei måte å gjøre det på. NTNU vinner 3-1. Var nok klart beste laget her I dag. Absolutt. Det var mye forskjellig på begge lag. De har både ups and downs, vil man jo si. Men moro å se begge lagene jobbe såpass bra I forsvar. Skikkelig forsvarskamp. Og ville absolutt trekke fram begge Libro-spillerne igjen. Ja, det gjør jo... Det jo at ja, Astrid Vangdal var meget god gjennom hele kampen. Elisa opplegger og gjør jobben sin strålende. Det deler godt. Mange som har gode kamper. Og mange som jeg tror får ta med seg en god, positiv opplevelse fra første hjemmekamp her I Dragvollhallen.
og gjør også at det grønt og gult og sort på tabelltopp for førstevisjonsjentene. Nei, det ikke hver gang, men det morsomt. Det gøy. Det moro. Da vil vi si tusen takk for oss fra Drago. Morsomt at dere ser på, og takk til dere som kom og så på tribunen. Så minner vi en siste gang om TV-aksjonen. Og så ses vi vel igjen, når blir det? Det er neste TV-kamp, er vel ikke før 2. eller 3. november. Ja, det blir noe. Den slutter, men til da. Til da, så ses vi. I helga er det TV-aksjon. Og NTNUI er som vanlig med på den. Vi markerer med gratis inngang til kampene i helga. Vips heller 50 kroner til NTNUI Volleyball. Eller mer. Og det kan du gjøre veldig enkelt. Vips til NTNUI Volleyball, og pengene overføres til TV-aksjonen på søndag. Kioskpengene går også til TV-aksjonen. I år går TV-aksjonen til Care. TV-aksjonen går i år til kvinner i det aller fattigste landet. For at de skal få arbeid, utdanning og bestemme over sin egen kropp. Det er ting vi i Norge og NTNUI tar for gitt. Og det vil vi at kvinner i resten av verden også skal gjøre. Derfor utfordrer vi alle i NTNUI til å vippse 50 kroner til TV-aksjonen. Vi utfordrer også motstandere, foreldre, publikum og deg til å gi et lite bidrag til en bedre verden. Det er så enkelt. Og det koster så lite.